Nå skal vi se litt på andreordens lineære homogene diff-ligninger med konstante koeffisienter. Og det er noen annen spesielle ligninger. De er på formen y dobbeltderivert pluss p ganger y derivert pluss q ganger y lik 0. Så y er nå en ukjent funksjon, og vi har en sammenheng mellom y og y derivert og y dobbeltderivert, derav hvor andre orden, siden vi har med den dobbeltderiverte. Og i tillegg så har vi da homogene ligninger, siden vi har 0 på høyre siden. Og p og q er nå bare reelle tall. Og derfor heter også ligningene med konstante koeffisienter. Så hva slags funksjoner er det som oppfyller denne type ligninger? Y dobbeltderivert skal vi altså ha med nå. Så nå må vi da integrere to ganger for å komme fram til hva y er for noe. For vi skal jo da bli kvitt den dobbeltderiverte også, ikke bare den deriverte. Og da tar vi utgangspunkt i det vi kan om førsteordens lineære homogene diff-ligninger. Og de er på formen y derivert lik et eller annet tall ganger y. Da har vi også konstante koeffisienter her. Hvilke funksjoner er det som oppfyller denne ligningen? At den deriverte og funksjonen da er proporsjonale. Denne ligningen er både separabel og den er lineær, så man kan velge om man vil løse den som en separabel ligning eller som en lineær ligning med integrerende faktor. Og uansett så vil man få at løsningene på denne ligningen er konstanter ganger e opphøyd i rx. Dette vil være alle funksjoner som oppfyller dette her. Så legg da altså merke til at det er eksponensialfunksjonene som er slik at y derivert og y er proporsjonale. Så da gjetter vi at kanskje eksponensialfunksjoner også passer inn i denne type ligninger, når vi da går en orden opp. Så da prøver vi oss med at e opphøyd i et eller annet tall ganger x er en løsning her. Hva må da være oppfylt? Jo, da skal den passe inn i ligningen, så da må vi derivere og dobbeltderivere for å sette inn og se hva som skjer. Hvis vi deriverer e opphøyd i rx, så får vi r ganger e opphøyd i rx. Og hvis vi dobbeltderiverer, så får vi da en r til ned. Så vi får r i annen e opphøyd i rx. Og så setter vi dette inn i ligningen. Da får vi r i annen e opphøyd i rx for dobbeltderiverte. Og så skal vi ha p ganger den deriverte. Og så skal vi pluss q ganger y. Da får vi q ganger e opphøyd i rx, og dette skal da være lik 0. Og da har vi et uttrykk her, og ved å bruke litt algebra så kan vi faktorisere ut e opphøyd i rx. Da står det igjen r i annen pluss p ganger r pluss q lik 0. Da har vi et produkt som skal være 0, og e opphøyd i rx blir aldri 0. Så dermed så må dette uttrykket være 0. Det betyr at vi får en andregradsligning der den ukjente altså er r. Denne r-en her. Så hvis e opphøyd i rx skal være en løsning, så må den passe inn i denne andregradsligningen. Det betyr at det er denne andregradsligningen som faktisk styrer hva slags løsninger vi får her. Og dette kalles den karakteristiske ligningen. Den karakteristiske ligningen til diff-ligningen. Og dermed skal vi løse en andregradsligning, og da vet vi at vi får tre tilfeller. Vi kan ha to reelle røtter, vi kan ha én reell rot eller to komplekse røtter. Og for hver av de tilfellene så får vi ulike typer funksjoner som da passer inn i den opprinnelige diff-ligningen.
Så da kan vi starte med å se litt på to reelle røtter. Vi kan kalle de R1 og R2. Da viser det seg at alle løsningene til denne ligningen, i dette tilfellet, er på formen en konstant ganger e opphøyd i R1x, fordi R1 passer jo inn i den karakteristiske ligningen, så e opphøyd i R1x vil være en løsning. Og vi får en konstant ganger e opphøyd i R2x. Og c og d er nå reelle tall. Så vi får altså to konstanter vi skal bestemme når vi har andre ordens diff-ligninger. Og det er også et lite resultat å vise, men dette her er altså alle løsningene til denne ligningen i det tilfellet der den karakteristiske ligningen har to reelle røtter. Så nå skal vi se litt videre på eksempler og også ta for oss de to neste tilfellene. Vi skal nå se på noen eksempler på andreordens lineære homogene diff-ligninger, og vi starter med ligningen y dobbelt derivert minus 4 y derivert pluss 3 ganger y lik 0. Og spørsmålet er nå, hva slags funksjoner er det som passer inn i denne ligningen? Da setter vi opp den karakteristiske ligningen, r i annen. Vi tar ut koeffisientene fra diff-ligningen og får altså ligningen r i annen minus 4r pluss 3 lik 0. Den har løsninger som vi kan finne for eksempel ved hjelp av ABC-formelen 1 og 3. Og det betyr at vi er i tilfelle to reelle røtter, og vi får da løsninger på formen konstanter ganger e opphøyd i den ene roten, pluss d ganger e opphøyd i den andre roten ganger x. Det gir oss c ganger e opphøyd i 1 ganger x, pluss d ganger e opphøyd i 3x. Og c og d er altså vilkårlige reelle tall. Og da ser vi spesielt at vi kan jo velge d lik 0 og c lik 1. Da får vi funksjonen e opphøyd i xt. Den passer inn. Og det kan vi sjekke, for når vi deriverer e i xt, får vi e i xt. Og når vi dobbeltderiverer, får vi også e i xt. Så da får vi e i xt minus 4 e i xt pluss 3 e i xt. Det er 0. Så den passer inn. Og i tillegg kan vi altså gange e i xt med konstanter. Og vi kan legge til konstanter ganger e opphøyd i 3x. Så la oss nå ta et eksempel der vi også har initialbetingelser, og beveger oss over i det neste tilfellet for den karakteristiske ligningen. Så vi nå ser på ligningen y dobbelt derivert minus 4 y derivert pluss 4 y lik 0. Så se her, vi skifter bare fra 3y til 4y, og det vil da gjøre en forskjell i løsningene. Vi setter opp den karakteristiske ligningen, r i annen minus 4r pluss 4. Og så må vi finne løsningene til denne. Og da kan vi observere at dette her er et fullstendig kvadrat, nemlig r minus 2 i annen, som gir at r er lik 2 er den eneste løsningen, så vi har én reell rot i dette tilfellet. Alternativt kan man også bruke ABC-formelen for å finne roten 2. I dette tilfellet så viser det seg at løsningene nå blir litt annerledes enn disse. Vi får fortsatt e opphøyd i 2 da, i dette tilfellet x, så vi skal bruke roten 2 i en eksponensialfunksjon. Men i tillegg så får vi lineære funksjoner ganget e opphøyd i 2x. Der c og d er reelle tall. Så dette her er et resultat som vi har lov til å bruke
Det viser seg at alle løsninger til da denne ligningen er gitt på denne formen. Og i tilfelle der vi har en reell rot i den karakteristiske ligningen, så vil de være på denne formen, der altså det tallet da erstattes med denne roten til den karakteristiske ligningen. Så dette er den generelle løsningen, og så skal vi sette inn da noen initialbetingelser som vi ikke har fått oppgitt ennå, men det skal jeg da oppgi neste tavle. Vi har da kommet til den generelle løsningen på denne diff-ligningen, som vi også kan skrive ut hvis vi da regner ut parentesen, som C ganger E opphøyd i 2x pluss DX E opphøyd i 2x. Så det er den generelle løsningen. Og vi setter nå inn noen initialbetingelser. Vi ønsker oss den spesielle funksjonen som er slik at y av 0 er 3, og y derivert i 0 er 4. Og dette her er en veldig grei betingelse for andreordens lineære homogene diff-ligninger. Hvis vi kjenner funksjonsverdien i et punkt og den deriverte i det samme punktet, så vil vi alltid finne én løsning. Og det vil vi finne nå også. Så vi setter inn y av 0. Da får vi e opphøyd i 0te er 1. Og her får vi 0 fordi det står en x der. Så dette blir bare c ganger 1, som er c. Og det betyr at c er lik 3. Så da har vi allerede funnet den, og så setter vi inn det. Y og x heter nå foreløpig 3 ganger e opphøyd i 2x, pluss en d ganger x e opphøyd i 2x. Og for å sette inn den andre betingelsen, så må vi da derivere. Hvis vi deriverer det første leddet, så får vi et totall ned, som gir oss 6e opphøyd i 2x. Og så har vi et produkt. Vi har en d, og så skal vi da derivere x ganger e opphøyd i 2x, så vi beholder x og deriverer e opphøyd i 2x. Da får vi et totall ned. Og så skal vi derivere x, som er 1, og beholde e opphøyd i 2x. Og da har vi derivert, og så kan vi sette inn 0 i dette uttrykket. Så y derivert av 0 blir nå, her får vi 6 ganger e i 0te, som er 1, så det blir 6. Dette første leddet faller bort fordi x lik 0 gir 0, og så får vi d ganger e i 0te, som er det. Og dette skal være 4. Og det betyr at det er lik minus 2. Så da har vi funnet at C er lik 3, og det er lik minus 2. Og da kan vi sette det inn i dette uttrykket her. Da kan vi gjøre det helt nederst. Og så får vi denne spesielle løsningen, som gir oss 3 ganger e opphøyd i 2x minus 2 for d, x e opphøyd i 2x. Så da har vi altså eksponensialfunksjonen e opphøyd i 2x ganger den lineære funksjonen 3 minus 2x. Så da er det dette stigningstallet minus 2 til denne linja og gjennom punktet 0, 3. Denne funksjonen ganger e opphøyd i 2x er akkurat den funksjonen som da passer inn i den ligningen vi startet med, som er her. Y dobbeltderivert minus 4y derivert pluss 4y er lik 0. Og y av 0 er 3, og y derivert av 0 er 4 for denne funksjonen. Vi må også huske å ta med oss det siste tilfellet for andreordens lineære homogene diff-ligninger med konstante koeffisienter, og det er når den karakteristiske ligningen til diff-ligningen har to komplekse røtter. Og da får vi bruk for mye matematikk. Så vi har to komplekse røtter. Og
Og dette her vil da være kompleks konjugerte tall. Så vi får a pluss minus i gange b som løsninger i dette tilfellet. Og da viser det seg at vi har en reell form av løsningene til denne ligningen, selv om vi må bruke komplekse tall underveis. Og for å skrive opp den løsningen, så bruker vi den kartesiske formen, altså a, realdelen, og b, imaginærdelen, til det komplekse tallet. Og det spiller ingen rolle hvilken av disse to vi bruker, for begge har samme realdel og imaginærdel, med da et pluss- og minustegn. Vi bruker pluss. Det viser seg nemlig da at den generelle løsningen til denne diff-ligningen i dette tilfellet blir på formen konstanter ganger e opphøyd i realdelen ganger x ganger kosinus til imaginærdelen ganger x pluss et tilsvarende sinusledd e opphøyd i ax sinus til b ganger x. Og det viktige er altså at C og D nå er reelle tall. Så dette er den reelle formen på løsningene. Så la oss se på et eksempel. Vi vil løse y dobbeltderivert pluss 2 ganger y derivert pluss 3 ganger y lik 0. Og vi vil gjerne at denne spesielle løsningen er slik at y av 0 er 0, og y derivert av 0 er 1. Hvilken funksjon er det som oppfyller denne ligningen og disse to betingelsene? Da setter vi opp den karakteristiske ligningen. Og løser denne. Da får vi, hvis vi bruker ABC-formelen, så kan vi godt sette opp hva vi får. Minus b pluss minus roten av b i annen minus 4ac delt på 2a. Det blir minus 2 pluss minus roten av minus 8 delt på 2. Og minus 8 erstatter vi altså med i ganger roten av 8. Og roten av 8, det er 2 ganger roten av 2. Og så forkorter vi totallene ved å faktorisere ut 2 i teller og forkorte mot nevneren. Og da får vi løsninger minus 1 pluss minus i ganger roten av 2. Altså et konjugert par av løsninger. Og da kan vi sette inn i løsningsformelen. Vi får nå konstanter ganger e opphøyd i a, som er minus 1, ganger kosinus til b, som er roten av 2, x, pluss et tilsvarende sinusledd, d ganger e opphøyd i minus x, sinus til roten av 2x, der C og D er reelle tall. La oss bare påpeke en liten ting, fordi vi kanskje nå ser en analogi til differensligninger og hvordan vi løser dem. For differensligninger, når vi har to komplekse røtter i den karakteristiske ligningen, så må vi huske å bruke polarformen til tallet. Men når vi altså holder på med diff-ligninger, så bruker vi den kartesiske formen, så da egentlig sparer vi bittelitt av en regning, fordi vi trenger ikke å regne ut polarformen. Så husk at vi bruker realdelen og imaginærdelen A og B i løsningsformelen når vi regner ut løsningene til diff-ligninger. Og nå skal vi da sette inn disse initialbetingelsene til slutt. Da har vi flyttet dette pene funksjonsuttrykket vi fant her opp hit. Og dette er altså den generelle løsningen til denne diff-ligningen. Og vi skal nå finne en spesiell løsning blant alle disse, nemlig den som går gjennom origo og har da momentan forandring
i punktet 0 lik 1. Og da setter vi først inn y av 0. Så 0 inn for x gir c ganger e i nullte som 1, og cosinus til 0 også 1, så det blir c. Og i dette leddet her så har vi sinus til 0, og det 0. Så y av 0 bare lik c, som jo skal være lik 0. Og det betyr at c 0, så dette leddet i funksjonsuttrykket faller bort. Det betyr at funksjonen vår da foreløpig heter d ganger e opphøyd i minus x sinus roten av 2x. Og så må vi bestemme d, og da bruker vi altså at y derivert av 0 skal være lik 1. Og det betyr at vi må derivere uttrykket. Da har vi et produkt som skal deriveres, og vi kan sette det utenfor. Så først beholder vi den første funksjonen, og så deriverer vi sinus, det cosinus, som da har en kjerne som må deriveres, og det blir roten av 2. Og så deriverer vi e opphøyd i minus x, og det blir minus 1 ganger e opphøyd i minus x, fordi den deriverte av minus x minus 1. Og så beholder vi sinus. Parentes slutt. Og da skal vi sette inn 0 i den deriverte funksjonen. Så da gjør vi det. X lik 0 vil nå gi e i nullte 1. Cosinus til 0 1. Her står det roten av 2. Så det første leddet roten av 2 ganger d. Og i det andre leddet så har vi igjen sinus til 0 som 0, så dette faller bort. Så y derivert av 0 bare roten av 2d, som skal være 1. Så da får vi at d 1 delt på roten av 2. Og så er vi ikke så glad i rottegn i nevner. Så vi ganger med roten av 2 opp og nede. Og får at det lik roten av 2 halve. Og da kan vi sette inn det i funksjonsuttrykket vårt. Og får at løsningen roten av 2 halve e i minus x ganger sinus til roten av 2 x. Og nå har vi altså fått produktet av en eksponensialfunksjon og en sinusfunksjon. Sinusfunksjonen beveger seg opp og ned periodisk, en harmonisk svingning. Og eksponensialleddet vil gjøre at disse utslagene blir mindre og mindre. Så da ser vi at vi kanskje får litt ekstra interessante funksjoner som løsninger av en sånn type diff-ligning, når den karakteristiske ligningen har komplekse løsninger.